Prøve. Ruller du der, Olsen? 3, 2, 1. Velkommen til Nordpodden, Kristin. Gangås. Gangås var det. Takk. Fikk jeg jernteppe? Ja, det bra det. Det blir litt sånn, jeg har folk fra skolesystemet ute, da får jeg jernteppe med en gang. Ja, ja. Gamle minner. Ja, nei da, det må gå bra. Det må gå bra. Skal vi snakke litt skole I dag? Ja. Ja. Skal snakke om videregående skole. Ja, det litt interessant. Mm. Jeg datte ut av ungdomsskolen. Ja. Skolen passet ikke så veldig godt for meg. Nei. Og det, jeg så liksom ikke noe som passet meg etterpå, etter ungdomsskolen da. Så jeg valgte å gå ut I jobb. Ja. For min del så var det for så vidt greit. Ja. Men du driver og steller stand og skolesystem nå. Ja, jeg gjør det. Så du hadde sikkert kommet til oss hvis vi hadde hatt den der skolen da. Det mistenker jeg. Ja, nei da, vi driver å lage en ny videregående skole som vi kaller for Norges natur- og økologigymnas. Det et langt ord da, men ja. Det går på natur og økologi, klimaendringer, ja, det naturmangfold, tap av naturmangfold. Alt det som diskuteres med ganske store overskrifter nå for tiden I alle medier. Veldig mye fokus. Ja, det det. Ja. Og så det er jo den faglige profilen på det, men det som motivasjon jo litt det som du snakker om, altså det at det kan være at det noe I skolesystemet som mangler. Mm. Det her jo I... Masse vil jeg si da. Ja, det ganske mye. ja. Men vi tar kan være... en del da. Ja. Ja. Nei, for at det klart, her jo I Østerdalen. Østerdalen? Ja. Ja, det midt I Østerdalen, midt mellom Trondheim og Oslo. Så da skal denne skolen ligge. Ja. Og, så det to egentlig hovedmotivasjoner for å prøve å få til en sånn skole som det her. Mm. Det ene jo det faglige selvfølgelig. Jeg jo utdannet biolog og økolog og driver med forskning på økologi. Jeg har en klart, forsker I studio I dag. Ja, du har egentlig det. Oi. Og det klart, den delen brenner jeg jo for. Men så det også den der distriktstanken som jeg også brenner litt for da. For jeg bor jo I det her området. Ja. Den offentlige videregående skolen ble lagt ned. Ja. Og da ser vi for oss at, for først det et høl da, I utdanningssystemet I det her området. Og elevene, eller ungdommene som bor I bygda og I nærliggende områder, de har 9 mil nå, en vei til nærmeste videregående. Da begynner det å bli sånne Finnmark-tilstander da. Ja, det nesten, ja nå skal vi fornærme over dem da, hvis vi sier det, for der det mer som 90 mil til nærmeste antagelig. Ja, ja. Men I hvert fall det for langt til å reise opp og ned hver dag. Ja, det går ikke. Nei. Så da flytter jo en del folk, eller ungdommene må flytte på hybel, og det litt sånn, ja, det litt alvorlig for distriktet I forhold til å beholde barnefamilier, rekruttere folk inn som skal jobbe I andre ja, bransjer og andre jobb, som skal ha andre jobber da, I det området. Ja, altså det har du sett I Uland. Altså ting funker jo ikke uten skole. Nei, det gjør ikke. Du må jo ha et system for morgendagens generasjon. Ja. Så det har vi allerede sett, da, ikke sant? Så vi avhengig av å få det her opp og gå ganske kjapt, sånn at vi får liksom beholdt de her ungdommene. Det jo ikke noe levende bygd uten ungdommer. Nei. Og så det tredje som egentlig det å lage en skole som ja, motiverer sånn som, ja, alle som ungdommer som har lyst til å gå videre. Alle må jo ta skole I dag, på et eller annet vis. Det ikke så lett å få jobb etter ungdomsskolen. Nei. Og det at skole skal være art, jeg mener jo at det å lære ting, det jo det som driver oss hele tiden. Mm. Samme hva det for noe, så kaster man seg på nye ting fordi man har lyst til å lære det om det ja, sosiale medier eller hva det Vi synes jo superartig. Og da må skolen være sånn da. Det må være motiverende for ungdommer. Det må være kjempeartig å gå på skolen hver dag. Ja. Og jeg har pratet litt med deg om den skolen, og det jeg forstår nå jo at altså, vi har jo veldig mange som lærere gjennom praktisk. Ting på en måte at du får liksom du lærer en ting og så blir det hengt på en knagg da. Da ute og forsker på et eller annet så får du noe matematikk rundt den biten. Mm. Og så kommer den lærdommen litt gratis inn da, I stedet for liksom å tukte inn. Mm. Men for der hadde du litt sånn interessant, for oppstarten på skoleåret deres, det var jo ikke helt likt. Nei, hele, altså egentlig så gjennom hele de 3 årene på skolen da, Ja. Så skal de jobbe, for først tenker vi at de skal jobbe tverrfaglig. Ja. Det vil si at du skal ikke sitte 2 timer, ha 2 timer norsk, 2 timer matte, 2 timer historie på skolebenken. Liksom. Vi tenker oss at vi tar med alle elevene ut, jobber ut I naturen, ut I felt, besøker bedrifter, gjør ulike ting da, I starten på hver sånn blokk, som vi kaller det, 6-7 uker, kanskje vi har et sånn blokk da, med et tema. Så jeg må ut og gjøre forskjellige praktiske ting, tar med seg den erfaringen eller de observasjonene, tilbake inn, og så jobber med det da. Og da blander vi inn både matten og norsken, og kanskje engelsk, og litt sånn forskjellig inn I det temaet.
Så hvis man skal ha en metafor der, da, det blir sånn, du går ut i skauen, og så høgger du tømmeret ditt, og så tar du med tømmeret innatt, og så lager du møbler til det. Ja, det kan du gjøre. Ja, så det blir på en måte litt sånn, altså dere er ute, om dere skal måle dybde på snø, altså om det er klimaforendringer, og så videre, så dere lager en praktisk oppgave, tar det inn, og blander kunnskapen inn i den praktiske oppgaven. Da. Det er det vi har lyst til da. Jeg tror jo det er mye artigere. Hvis han er han, Tesla-gubben, som jeg kaller, han Musk, han sier jo akkurat det samme som deg. Ja. Han sier at skolesystemet er jo helt kokos. Du må jo du må gi unga en praktisk oppgave. Mm. Altså ikke bare skal du lære deg matematikk, så driver du en butikk. Altså du må blande det inn. Da. For han mener at hjernen på barna er laget på de yngre. Da. Og forstått også laget på en sånn måte som gjør at du lærer mye, mye bedre og husker mye bedre hvis du får jobbe med det. Mm. Ja, det tror jeg helt sikkert. Og så er det noe med at altså, jeg er jo glad i teorien, men jeg er glad i teorien når du kan forstå den og se at den funker i praksis også. Ja. Og jeg tror det har blitt litt sånn der stigmatisering at enten så er du teoretiker eller så er du praktiker. Jeg tror ikke noe på det. Jeg tror at hvis du er god på teori, så er du god i praksis, og er du god på praksis, så er du god på teori også. Ja, hvis du gir deg muligheten. Så. Ja. Ja, så jeg tror den må blandes nesten uansett. Men, Da får du sånn supermenneske da. Ja, men det kan vi ha. Ja, men en teoretiker som er god praktisk, og da begynner det å bli veldig optimalt for arbeidslivet da, i hvert fall. Ja, jeg tror jo det. Og det er jo veldig mange næringslivet som vi har snakket med da. Vi har snakket med mange næringslivet som synes det her virker veldig spennende da. Og de synes også den her, altså en ting er at de tenker at den grønne kompetansen som vi da kommer til å gi dem her, de vil jo få en forståelse for hvordan naturen henger sammen. Hvorfor rase den her leirsiden ut når du høgner trær, for eksempel? Eller hva skal til for at du klarer å få rent vatten, eller få vattnet til å renne der det skal renne, og ikke flømme over, sånn som det gjør hele tiden nå? Ja. Altså, alle det her, det å forstå den her sammenhengen, da, det er en del av det som dere elevene kommer til å lære seg. Og det trenger du jo om du skal inn og være ingeniør eller økonom, det koster jo penger det her. Så det å få den forståelsen inn, det synes også næringslivet er veldig spennende, for de ser at de mangler mye av den kompetansen her. Mm. Så, ja. Og da blir det på en måte en sånn grønn økonomi, litt sånn, det blir blandet litt da. På en måte at hvordan på en måte jobbe med naturen, men å få på en måte tall ut av det som gjør at det funker i hverdagen. Ja, vi håper at den forståelsen blir bedre i hvert fall når man får en sånn bakgrunn. Det er den ene. Men jeg tror jo, altså hvis vi snakker om skolesystemet, nå kan jeg ikke så godt til skolesystemet, da, men jeg synes jo at det er litt sånn, man blir litt lei seg når man hører at på yrkesutdanningene på videregående, så er det akkurat som det er litt sånn, ja, hvis du ikke vet noe annet hva du skal gå, så må du gå yrkesfaglig, og hvis ikke så skal du ta studiekompetanse. Det er litt sånn enten eller, og det er litt sånn at du opplever det ene skal være teoretisk, og andre skal være praktisk, men jeg tror jo på sikt at man må få det her ihop, da, sånn at det er, ja, at du får mye mer den praksisen og teorien samlet i samme slags videregående du skal ta i fremtiden. Da. Men det er jo et langt læret øyeblikk da. Ja. Men det er et viktig lærer til å bleke også. Ja, tror det. Jeg tror det er mye mening rundt det. Ja. Jeg har jo to jenter selv som går på skole. Så det er jo noe som opptar meg på en måte. Mm. På hvilken måte legger vi til rette sånn at unga mine er best mulig rustet for livet da. Mm. For livet er ganske kjapt og hardt. Mm. Du skal være litt på ballen. Den største verdien du på en måte kan ha er jo på en måte en kunnskap etter at du kan bidra med i samfunnet til en arbeidsgiver eller som selvstendig. Da. Det er veldig viktig at du gir dem de riktige verktøyene ganske tidlig på. Ja, og så tror jeg at et av de... Altså, det er jo ingen ungdommer, som, veldig få da, som vet akkurat hvem skal bli i en alder av 15 år. Så det å begynne å velge i den alderen der, du skal ta enten den eller den utdanningen, får du en videregående utdanning hvor du har en plattform som kan brukes inn i alle retninger som skaper nysgjerrighet, det tror jeg er viktig da. Mm. Jeg har to gutter da, Nilsen, han er, hvor gammel han var, han er 22. Mm. Han valgte en videregående som, han var jo så ihuga fiskeinteressert, så han valgte en videregående med sportsfiskelinje. Mm. Og det var jo liksom, han var så bestemt for det, så han dro jo av gårde da, bort til Varten, han bodde jo på hybel og var på en skolen her, det var jo, det var litt sånn med hjertet i halsen når du sender hjem av gårde inn i alderen her. Tippemor? Tippe, ja, litt sånn. Det var litt trått. Ja, det var litt sånn der tåret, og hva skal du føre nå? Ja. Men han får noe. Ja. Og han har jo hatt det fantastisk, ikke sant? Og kommer hjem med kjempefine karakterer, og har liksom alle muligheter etterpå.
Ja, det er noe med, han har hatt det fint og artig på en videregående skole, hvor han har fått masse kompetanse og nettverk og venner. Det ikke litt fint å slenge den og slinger den ut også? Så han får seg en hybel og lærer å re opp senga seg selv? Ja, det funket fint. Jeg vet ikke om han husker når han kom hjem en gang. Men, ja, det hadde han glemt han, ja. Du kommer litt hjem da og slapper av. Nei, ja, det er klart han ble veldig, veldig fin, på det. Ja. Fin start på livet. Ja. Det er under kontrollerte forhold. Ja. Men du må også lære å stå for egne handlinger på en måte da. Mm. Ja. Altså det var, og de lærer ikke sant, de må lage den mat, de skal vaske klær, og det skal fungere ting. Så det, mat? Vi snakker nudler, gjør vi ikke? Nei. Nudler og grandi også. Han ble skikkelig sånn der, interessert i matlaging. Åh? Oh, ja. Ja, så han kan lage mad av den liksom? Ja, det ikke. Han kommer hjem og straffer morsi for at hun har brukt vanlig posesaus. Åh, det er såpass, ja. Ja. Ikke alltid da. Men, ikke alltid, nei. Men det er jo litt sånn, ja, de lærer mye i hvert fall. Veldig, veldig spennende det med skole, å klare å finne noe som treffer. Og jeg, synes det, jeg blir jo litt glad da, når vi på en måte har noen ildsjeler som tenker at vi har lyst til å tenke litt annerledes. Mm. Det er jo det som all utvikling i samfunnet, om det er næring eller skole, altså uansett, altså det er liksom at noen tør å tenke annerledes og følge en eller annen visjon. Så blir kanskje den visjonen gått litt til undervegs. Men hvis vi ikke tør å tenke annerledes, så kommer vi ikke til å utvikle oss her i Norge helt. Nei, og det tror jeg jo, altså, man vet jo aldri om en lykkes, men man lykkes nok hvis ikke man prøver i hvert fall. Så det er jo noe med at, og så er det noe med den der, en annen ting som jeg har tenkt mye på, som jeg tror er veldig viktig fremover, det er den der endringsviljen. Det at ungdommer, og at, altså, vår generasjon, altså vi foreldregenerasjon, vi klarer jo ikke å endre noen ting. Vi vet jo akkurat hva vi burde gjort, ikke sant, i forhold til det som sies noe om klima og endringer i naturen. Hvorfor er det så vanskelig å endre seg? Nei, jeg vet ikke, nei. Vi er ganske satt. Ja. Jeg vet ikke om vi passer en alder, og der sitter vi. Ja, nei, jeg vet ikke. Men vi må inn på en annen endringsvilje, og det ungdommene vil, jeg tror det blir en helt sånn vesentlig greie fremover. For jeg tenker jo på, la oss si noe da, at de her klimaendringene blir sånn som, man har, sånn som forskere antyder, og det er jo stor, altså det er ikke noe grunn til å tvile på det. Nei. Så om noen år så vil vi jo få det vi aldri har diskutert nesten i Norge, ja, i hvert fall klimaflyktninger. Altså vi har snakket om flyktninger fra krig og fra andre forfølgelser, men bare den dagen vi får klimaflyktninger, da snakket vi om, skal vi ta inn 8000 eller ikke, ikke sant? Da snakker vi om en hel, mange millioner som kommer, ikke sant? Som skal, må nytte å flytte på seg for dem, det kommer vatten der de bor. Det er jo veldig sånn interessant dette med klima, hvorvidt hva som er på en måte av syklus, altså klart at vi påvirker naturen på en eller annen måte, det er jo ikke noen tvil om, men kanskje om det ikke er så ekstremt så mye, men jeg hørte et eller annet på Facebook i går med Kåre Willoch. Det er en ordentlig gluping, faktisk. Mm. Det er sånn, jeg vet, jeg filmet han for veldig, veldig mange år siden. Ja. Og det er liksom et av de få menneskene som jeg liksom følte at jeg var veldig... Altså, det ble et eller annet der. Det var et eller annet med den der måten han snakket på som gjorde at de lyttet. Du spisset øra. Mm. Men han sa jo det at vi alle tegner jo brandforsikring på husene våre. Men sjansen for at huset brenner er veldig liten. Men konsekvensene er så store hvis du ikke har tatt den forsikringen. Så det vi er inne i nå er at vi tar en forsikringspolise og gjør et slag for miljøet nå, uavhengig om vi skal diskutere om det skjer eller ikke om 10 år, 20 år, 50 år, 100 år. Men det er galskap å ikke ta den brandforsikringen, for jeg tror ikke at det kommer til å skje. Og det var egentlig en litt sånn fornuftig måte å tenke på det, at vi kanskje begynner å jobbe litt i den retningen mer strukturert da. Mm, absolutt. Rett og slett som forsikring. Ja. Så kan vi la den diskusjonen ligge om det skjer noe om 10 år, 100 år, 200 år. Mm. Men at vi er enige med at på noe så alvorlig, konsekvensene er så alvorlige, at det her forsikrer oss litt. Ja. Og det begynner jo da med det yngre da. Ja, for vi klarer noe ikke så gærlig med i hvert fall. Nei, det er for sent for meg og deg. Ja, vi bør jo skjerpe oss. Men, ja. Nei, men jeg tror faktisk, og jeg tror uavhengig av det også er det, vi blir flere og flere mennesker i veien, og det skjer så mye i den globaliseringen og alt. Vi kan ikke sitte på vår lille tue og sitte og si at sånn har det alltid vært, og sånn skal det alltid være. Den endringsviljen tror jeg blir en egenskap, rett og slett, som kanskje kommer til å komme i større grad inn i også utdanningssystemet, men også noe som jeg tror fremtidig arbeidsliv og også fremtidig samfunnsutvikling da, er nødt til å ta på alvor, og vi er nødt til å utvikle den evnen til å tenke litt annerledes og snu oss litt kjapt. Jeg tror på en måte at de store forandringene kommer i det vi på en måte legger til rette, så de yngre begynner å se en økonomisk vinst. Da. At du kan vinne økonomisk på å tenke litt grønt. Da. Mm. Hvordan kan vi utnytte
gjenbare verdier på en eller annen måte som gjør at vi at næringslivet fatter interesse. Så at dette er, her har vi en mulighet. Myndighetene legger til rette, for hvis vi jobber med dette der, så er det mulig å skape arbeidsplasser og økonomi av det. Ja. Så for da får du plutselig de store tenkere inn, dem som ønsker å skape noe nytt. Mm. Men ofte så ligger det noen penger i motivasjon der. Ja, nei, økonomien er jo drivende i nesten alle prosesser. Mm. Så vil jo sikkert den endre seg etter hvert. Det er klart, det må jo det. Mm. Vi hadde jo... Jeg møtte jo noen sånne studenter her fra høyskolen i Kristiania i Oslo. Og de studerte noe som kalles sirkulær økonomi. Ja. Det er økonomi som er litt mer, ja, skal være mer bærekraft da. Hvor man tenker helhetlig på økonomien i alle prosesser i en bygge. Ja, samme hva du driver med da. Ja. Og han, ene studenten her, han sa at vi studerer jo hvordan denne økonomien skal være mer bærekraftig, men vi kan ingenting om natur og økologi. Ja. Og vi trenger den kompetansen i botten for å forstå hvordan dette her egentlig henger sammen. Og så han etterspurte jo nettopp denne kompetansen som kanskje det her videregående skolen som vi har da, gir. Det med naturøkologi og bare for å forstå litt mer av den helheten når du skal lage de her økonomiske modellene eller hva du skal, nesten uansett hva du skal gjøre fremover, tenker jeg. Men Hva tenker du, hva kan dere tilby? Altså, heldigvis skal ikke datteren min flytte ut enda. Vi har faktisk skrevet på kontrakt og skal bo hjemme til 34. Ja, vi får se av det. Vi får se av det. Men hva er det liksom dere kan, hva kan dere tilby datteren min og meg på en måte? Nei, altså her er en annen type skolehverdag. Du får en videregående, men litt annen hverdag. Du blir mye ute, det blir mye mer aktivitet, og du er mer hands-on på en måte på det du driver og lærer, og har de her fagene litt mer innfiltret i hverandre. Mm. Litt mer forskning i det, litt mer, ja, det er jo den praksis og teori sammen da. Det er det ene. Det andre er at når vi lager en sånn, altså det er en veldig spissa profil på det her. Det er ikke en sånn videregående som tilbyr både alle mulige fagretninger. Det er liksom denne retningen, eller du kan ta realfag hvis du vil sammen med det her. Men det gjør også at du får veldig dedikerte lærere. Du får lærere som brenner for det her faget, som har lyst til å brenne for pedagogikken, som brenner for det å få elevene til å trives i skolehverdagen, yte sitt beste, bli sett. For dette er ikke 9-3 jobb for lærere? Nei, det blir jo ikke. Skal du ut og drive med ting, og i hvert fall, la oss si da, at du skal ut og, vi har kanskje fuglekassa eller insektsfeller da, som vi har satt opp fra ned i Glomma, ned i Dalbunnen i Glomma, og helt opp i Rondane. Mm. Og skal du klare å komme deg gjennom og sjekke dere fellene, registrere insekter eller fugler, eller snødybde, eller hvis det er på vinteren da, eller temperaturer på sommeren, sammen med insektene og fuglene, eller hva du nå driver med, så er det klart, da må du kanskje bruke en liten uke på å komme oss fra Dalbotten og helt opp i fjellet. Ah. Og da er det jo masse, da har de jo brukt mye mer, altså da gjør de jo ikke fra 8-2 eller fra 9-2. Og da får de avspasering etterpå. Både elever og lærere må jo ha det. Så da blir det jo en del langhelger på de her elevene når de er ferdige med denne feltperioden, så får de fri kanskje fredag eller fredag og mandag. Da kan de få hjem at... Da får de hjem igjen, vet du. Så da, Men det er jo noe som sender bort unga sine i så ung alder. Ja, det er det. Jeg har sendt bort begge mine. Jeg fortalte om han Nilsen. Ja. Jeg har en gutt til, som er 20 nå da. Han har flyttet, han var idrettsinteressert, og flyttet på videregående han har rett etter ungdomsskolen. Ja. For å gå på en sånn toppidrettslinje da. Og det er jo med hjertet i halsen, og det er jo litt sånn klump i magen. Mm. Men de vokser jo utrolig på det. Og det som er fint med denne plassen i Østerdalen er at det er en liten plass. Ikke sant? Alle kjenner hverandre. De her kommunen stiller med folk som kan gå og sjekke at de kommer seg på morgenen. Og det blir litt sånn at folk tar litt vare på hverandre. Da. Ja. Og lærere og alle bor jo i umiddelbart nærhet av skolen og der de her elevene kommer til å bo. Så det blir en liten gruppe da? Det blir en liten gruppe. Det blir jo en liten klasse også. Det er jo en klasse per trinn det her. Så det, når hele skolen oppe går, med 3 år, så er vi 90 elever. Ja. Så det er klart da er det, det blir litt annerledes enn en stor skole med 500 elever, eller hva det er. Ja, ikke sant. Så jeg sendte jo begge mine som sagt på hybel, og den ene flytta jo da til en større by. Ja. Og opplevde at han var jo den eneste som bodde på hybel i den klassen. Så han var en eneste som ikke skulle hjem til mamma eller pappa hotellet på en måte. Han måtte lage maten selv og huske på å ta ut bløte gymklær og komme seg på trening rett etter skolen. Sursokkene. Ja, sursokkene og alt måtte opp. Ja. Så klart det var lettere på en måte for han som flyttet til en liten plass på en fiskelinje.
hvor alle andre bodde på hybelen, for de gikk sammen, laget mat sammen, gjorde de samme tabbene, men hjalp hverandre, og fikk hverandre opp på skolen. Og, samarbeid? Ja, ja, så det var to forskjellige hybeltilværelser egentlig, på de to guttene. Altså. Hmm. Men begge varte jo og vokste jo på det, og sånt, men jeg tror det, skal han forsende dem på hybel, så er det absolutt å foretrekke å sende dem til en liten plass, sånn som min erfaring er da. Hmm. En ting er jo den, det rundt skolesystemet og det dere skaper der. Mm. Men det jeg synes er litt interessant da, det som ny skole. Mm. Hva er det som går til det egentlig? Altså, nei, det var faktisk litt oppe før da. Det hørtes litt arbeid ut. Ja. Hvordan lager du en ny skole? Nei. Hvis jeg har lyst til å gjøre det. Ja, ja. Nei, det vet jeg egentlig ikke. Det er bare å begynne å lese da, hva som kreves for ja. Å lage ny skole. Nei, det vet du, det visste ikke vi heller. Vi måtte inn, og jeg har jo aldri laget noen skole. Jeg har jobbet jo ikke i det skoleverket heller. Nei. Så det var jo egentlig bare å, ja, man må inn på nett da, og så lage en ny skole. Og så lærer man jo ganske bratt. Det er godt vi har Google. Ja, og det er klart sånn, her er jo en privat skole da. Ja. Og da er det er litt andre lover du må inn i. Altså det er noe som heter friskoleloven. En privat skole, så er det, vi får finansiering ikke direkte fra fylkeskommunen, vi får det direkte fra direktoratet eller departementet da, sentralt. Ja. Så vi må, og da får vi 80% av det som den offentlige skolen får, og så må vi ta skolepenger på den siste 20%. Ok, ja. Så det koster 20 000 i året, i underkant av 20 000 i året, å gå på en sånn privat skole i dag. Ja, pluss hybler og sånn. Og så kommer hybel og det i tillegg. Ja, ja. Men det er jo ikke noe å snakke om da. Og så er det en annen viktig forskjell, er at vi er nødt til å ha nøtte i heimetegn, for det er egentlig en fin ting, synes jeg da. Det er at vi tar inn elever fra hele landet, mens de her offentlige skolene har ofte en sånn nærskoleprinsipp, eller de, ja, du må søke hvis du skal gå på et annet fylke eller noe sånt. Så du kan ta inn folk fra Sognefjorden og, ja, og Alta? Ja, overalt fra. Ja. Mm. Så, og det synes jeg er en fordel, for jeg tror jo nå på at i hvert fall når du går på en skole i distriktene, så er det klart du blir litt lei av dem du har gått 10 år sammen med. Mm. Det å få inn et nytt miljø, få inn elever med nye impulser og erfaringer fra resten av, eller fra mange andre miljø, ja, det tror jeg er kjempepositivt. Ja, i den alderen der. Ja. Mm. Men hvor lang har den prosessen vært her nå? Hvordan har dere gått frem? Liksom? Må du liksom inn og prate med regjeringen? Liksom, eller hvordan er dette? Neida, det var egentlig, altså den her offentlige skolen, den ble besluttet politisk da, lagt ned i høstferien 2018. Ja, for de la ned den eksisterende videregående der. Ja, og det besluttet de i, jeg tror det var oktober i 2018. Ja. Og da var det søknadsfrist for å søke om ny privat videregående. Det var altså 1. februar, 4 måneder etterpå liksom. Ja. Så da var det bare å kaste seg rundt da, og finne ut hva jeg skal til for å ha en sånn privat skole. Så da måtte vi, og da fikk jeg med meg en gjeng med lærere og flinke folk. Ja. Og så satt vi oss ned, og så begynte vi å mæle oss gjennom hele dere søknadsmølla. Ja. Og levert søknad da, innen frist av 1. februar 2019. Ja. Og så bruker utdanningsdirektoratet 1 år på å godkjenne de her nye søknadene, altså de nye skolene da. Går de dønn ned i kortet på alle detaljene? Alt som er. Ja. Så det, alt skal være på plass, og alt skal være i øynene. Og det som var utfordringen vår, så det er egentlig læreplaner. For det er med å, ja, det er akkurat i år da. Vi valgte det gode året for å kalle det. I år så har de jo revidert alle læreplanene i det norske skolesystemet. Okay. Fra 1. klasse på barneskolen til, ja, ut videregående. Aha. Så klart, vi laget først læreplaner etter gammel mal, for da fantes ikke nye. Og så måtte vi leve nye læreplaner etter ny mal i høst, altså høsten 2019. Ja. Men problemet da var at da hadde de ikke rukket og gjort ferdig malene til det som er 2. og 3. året på videregående. Ja, så der måtte vi litt sånn stikke fingeren i lufta og si at ja, vi kopierer det som finnes på 1. året, og så må vi håpe og tro at det er ganske likt med 2. og 3. året. For de har ikke rukket og gjort dem ferdig, de malene. Så det, ja. Og så skal vi da, får vi tilbakemelding på det, og så må vi da endre dem sånn at de blir korrekte da. Og med timeantall per fag og vurderingsformer og alt sammen. Ja, for der er det normer liksom, det skal være en riktig oppvekting. Ja, det skal være et minimums antall timer. Men det kan bli ganske komplisert da, når du skal på en måte ha en del utetid og sånne ting, og sørge for at du får liksom den riktige balanse løpet av året. Ja, det skal det være, men du kan justere det litt i forhold til oppad, altså du kan ha flere timer, men du kan ikke ha færre timer. Det er et minimum, ungdommer i Norge har et minimumskrav på antall timer da, de skal ha per år.
Så, men det er jo det vi også da avspasserer, ikke sant? Så de får reist hjem. Og det er jo veldig gunstig også, hvis de kommer fra andre plasser i Norge, så får de komme hjem i helge. Og, ja, da er det litt å reise på, liksom. Ja, ja, og slippe å kjøpe de dyre fredagsettermiddagbillettene før jul, for eksempel. Ja, ikke sant? Ja, det koster litt å sitte hele gjengen på tog og fly. Ja, ja. Hva er framdriften nå? For nå, det, nå sitter du egentlig på gjerd og venter litt på svar på noen søknader, er det så? Ja, ja. Vi gjør det. Vi har jo, altså, nå er det like før at direktoratet godkjenner eller ikke godkjenner denne skolen. Mm. Og blir godkjent, altså, er jo, nå er jo også søknadsfristen for å komme inn på videregående skole for de her elevene, det 1. mars. Da har du travlt. Har du travlt. Ja. Og så er det, og sånn, det er også en forskjell da, fra offentlig til, videre, nei, til privat skole. Vi kan ha søknadsfrist litt senere. Oh. Så vi utvider søknadsfristen vår, så vi. Ja. Sånn at det er hensiktsmessig, så vi klarer å, ja, klarer å få ut da, at denne skolen faktisk er godkjent, og at man kan søke på denne skolen, og, mm. og hva det er. For det er jo litt håpløst å søke på opptak på en skole som ikke finnes. Mm. For å sette litt på spissen av. Samtidig så det å søke på en privat skole påvirker ikke søknadene dine på den offentlige skolen. Ok, så det er ikke sånn at du velger bort noe da? Nei, nei. Det gjør du ikke. Så jeg kan klemme den oppad på, så hvis jeg har søkt på to skoler, da skal den slenge din oppad på. Ja. Og så, så er det ikke sånn at jeg mister en plass på den offentlige? Nei. Nei. Og den offentlige skal ikke svare på før godt ut på sommeren eller når du er ferdig på ungdomsskolen. Oh, ja, så du har, selv om fristen har gått ut 1. mars, så trenger du ikke å svare 1. mars? Nei, nei. Du svarer ikke før i juli, tror jeg, 1. juli eller noe sånt. Ja, men så da har du jo sjans til å få til dette her da. Ja, jeg mener jo det. Ja, ja. Vi må jo få det til, kan ikke skjønne noe annet. Men poenget er i hvert fall da, at da kan de, hvis de søker til oss, for til oss så søker de direkte på vår hjemmeside. Ja. Og så er, det en, ja, så er det vi som vurderer disse søknadene da. Og da er det jo god tid de får svar fra oss lenge før de må svare den offentlige skolen. Så de har på en måte valgmuligheten helt til de må svare den offentlige skolen eventuelt da, hvis de velger den i stedet. Hvem er det du tenker som bør søke på en skole da? Alle som jeg har lyst til å komme gjennom en videregående, som er litt spennende og litt annerledes, som ikke har lyst til å ha to timer med fag, som norsk, to timer historie, og sitte innom dagene, som har lyst til å være ute og og, ja, og ha en sånn relevant videregående både i forhold til det grønne fagene, men også i forhold til det med å besøke bedrifter, altså det å få den her litt, hva skal jeg si, ja, litt mer sånn praksis og litt mer forståelse for hvordan både det grønne og bærekraft og utviklingen av samfunnet fremover vil være da. Det må være perfekt for sånne kladdespeier som meg, da, som ikke klarer å sitte rolig i timen. Jeg tror det er litt sånn for alle, ikke det? Altså, jeg tror ikke det er noe sånn... Jeg tror vi setter oss litt i sånne båser når du sier det om deg selv, så tror jeg bare at skolesystemet ikke fanger opp den ressursen du er da. Nei. For jeg tror jo alle elever har sin ressursbank, og det når du får utnyttet alle dem ihop, så tror jeg det blir noe helt annet enn når alle skal inn i samme malen og bli sittende med de samme oppgavene eller samme måten å jobbe på. Eller, ja. Men har det ikke anleggende og ressurser nok til å se hver enkelt student og tilpasse på en måte? At du ser at denne har gått av litt mer, eller altså, denne trives bedre å ha mer praktiske uteoppgaver og dra det inn. Her har vi en som på en måte leisen sitter mer til. Altså, blir det tilpassningsmuligheter? Ja, jeg håper og mener og tror det. Ja. Både fordi at vi er mye mindre, mm. og fordi at vi ser at de lærere som har vist interesse for å søke på en skole her, de har veldig lyst til å bidra inn i det her nye. Det er noe her som tiltrekker dem veldig, og de er veldig faglig dedikert også. Ja. Så jeg tror jo det går an, og jeg har jo selv vikariert på skoler, mens jeg drev å utdanne meg for eksempel, så jobbet jeg som lærervikarer da. Og jeg hadde blant annet et emne, husker jeg husker ikke hva det var, det var noe fysiologi eller et eller annet i hvert fall, og det var på barneskole da. Så skulle vi ha det som en, det var noe sånn anatomi og fysiologi som en del av det faget. Og da var jeg høygravid, og da fikk jeg jo time til ultralyd på sykehuset, og fikk tatt med hele klassen, så de hadde jo en hel klasse med oss inn. Det er jo kjempeartig. Bare å få se den der ungen inni der da. Det blir en helt annen situasjon. Det ble helt annet fuggeren og storken. Og ja, ja. Så da, og så hadde jeg jo en annen gang, så tok jeg med, om at jeg er biolog og økolog da, i botten, så tok jeg også med noe, vi skulle, det var samme fagområde, så tok jeg med noe ekorn som var død da. Ja, så klart. Ja, det burde jeg tenkt meg. Ja. Og så fikk de dissekere dem, eller åpne dem og se, ikke sant? For da får du se hvor hjertet er, hva er noe her, hvordan skjer noe labber ut, og hva er tarma og sånt. Ja. Og det var ganske morsomt, for det snudde opp ned på hele det klassemiljøet. Det var en gjeng med, for det var en sånn stor klasse, ja. Noen sånne
supersøte rosa kjempeflinke jenter, og så var det noen aktive gutter som var litt urolig kanskje. Ja. Og de der jentene som egentlig var litt sånn fisefine, nei, jeg kan ikke si det da, men jo, jeg sier det. Ja, jeg sier det. Sier det Trøndelag? Ja, de sier det Trøndelag. Ja. De får unnskyld meg. Og de stupte jo under ekorne, ikke sant? Og dro ut det ene med etter det andre, så det var kjempespennende. Og noen av guttene helt jo på å svime opp. Ja. Altså, det var helt sånn der, ikke sant, de tøffeste guttene. Mm. De taklet ikke så godt. Og etter det, i hvert fall i mine timer, så det gjorde noe med hele klassemiljøet. Det ble liksom, vi brøt ned det der... Stigma? Ja. Da ble det liksom, ja. Så jeg tror jo på det her. Ja, altså bare det, altså, hvis du et pørser, så skal du vete hva som skjer på slakteriet, tenker jeg da. Altså, ja, ja. Vi blir jo forskånet for det. Ja, ja. Vi kjøper alltid sånn plastikkpakker. Så jeg har vært heldig for å ha vært med å slakte og sånn, jeg er yngre, og mener liksom at du skal kunne lage din egen mat da. Mm. Så at du i hvert fall har en minimum kunnskap om dette her. Mm. Hvordan du harer det dyr, hvordan du flår det, og hvordan du gjør dette der. Men jeg tror vi glemmer litt av det med de yngre nå. At vi glemmer mye av det praktiske, liksom. Ja, og jeg tror du kan drive med det her til dem er ganske store. Altså, det er noe man tror at barnehageunger skal liksom holde på med. Ja. Jeg tror jo dette her er jo noe som alle synes er artig. Ja. Jeg har også jobbet med råvilt og råviltkonflikter da, sånn ellers. Råviltkonflikter? Ja. Men i hvert fall, ja. Tør vi å slappe da podden her, sier jeg bare da. Nei, det var det da. Skal vi dra en sånn ulvegreie her nå, så da skjer det, vet du. Ja, ja, ja. I hvert fall så var i mange, eller flere år jeg jobbet med sånn prosjekt med kunnskap rundt råvilt. Ja. Og vi inviterte med oss alle som var interessert da, i å veie meg ut, for det er jo litt sånn som du sier, sant? Når jeg begynte med det her, så skulle de jo, det var jo store protester mot å få dere trønderske jenter til å komme hit og begynne å snakke om råvilt. Og, si seg selv? Ja, gjør ulven snill, ikke sant? Vise ulv i solnedgang. Og, ja, det var litt sånne ting da de folk var redde for. Men i hvert fall da, når folk først fikk se hva det var, at det var jo å veie meg ut, se på hva dette her, og det var ikke bare ulv, altså. Vi jobbet jo med gaupe og bjørn og jerv. Ja. Og det å ut og se et kadaver for eksempel. Hvordan ser et kadaver ut som er tatt og etet av bjørn? Eller hvordan ser et gaupespor ut? Og ja, alt det her, hvordan ser en gaupebæsj ut kontra en elgebæsj? Ja, altså, det er sånne enkle ting, men det synes jo voksne er artig også. Ikke sant? Du lærer masse av, og du kan jo se det i bok, men det er ikke samme som når du er der og... Er ute der og tager skiten. Nei, altså, dette er jo eksistensgrunnlaget vårt. Altså naturvitenskap. Mm. Altså se på spor, se på avføring. Mm. Hvordan håndtere et slakt, holdt jeg på å si. Altså, det er det som gjør at du og jeg kan sitte her og prate nå. Hadde vi ikke hatt en... Det var akkurat sånn, vi glemmer basicen. Mm. Altså vi har rimet oss vekk fra basicen. Og jeg tror ikke det er så sunt, ja. Jeg tror det er greit at noe skal vi liksom ha en viss forståelse for. Hva gjør proteinet med? Hva gjør fett med deg? Hva gjør vatten med deg? Mm. Hva gjør sukken med deg? Altså, det er en del sånn basic ting som er helt sånn avgjørende for at du og jeg skal leve. Og det bør vi også få litt inn på skolen. Ja. Jeg tror det er helseaspektet da. Jeg tror det er mange ting her. Det å være ut og få denne kompetansen inn og... Og det å kjenne på det å være ute i dårlig vær, det å være ute i bra vær, ligge telt når det er ule og suser rundt deg, og du må liksom lære deg å ta vare på deg selv. Da, vi er jo tross alt i Norge, og det er jo litt av hvert av vær her rundt oss. Det er det. Men rare, jeg hadde en podd her i går med en som har vært skikkelig plaget med angst. Ja. Og han jobber knallbra om det, så er det veldig sånn stas å følge med på han. Mm. Men han... Bruker masse tid ute. Ute å fiske, ut å tenne bål, være ute. Ja. Og det har liksom gitt han... Altså, var det så... Altså, er det bare å gå litt til basicen? Ja. Ja, nei, det er jo imponerende. Jeg synes jo det. Men det er jo... Jeg tror jo på det. Jeg tror jo på den helseeffekten du får da, av når du... For alle har jo tunge dager. Alle har jo, ikke sant, vi vet jo hva det betyr når veien går deg helt imot. Ja. Og så er det sikkert, alle har sikkert sine plasser, de henter energi for å komme seg ut av det, eller komme seg, om ikke ut av det, så i hvert fall håndtere det da. Mm. Men jeg tror jo veldig, veldig mange har god hjelp i det å ha kjennskap til naturen, og kunne være ute og ta seg en tur om dette fjells, eller sitte i skogen og fyre bål, eller... Mm. Jeg tror jo det påvirker oss positivt, de aller fleste av oss. Jeg lurer på om det var kanskje et år eller to, så jeg var hvertfall på fjellet oppe på hytta på modellen. Så var den bare sittende ved en sånn fiskevann der, og så fylde noen bål og greier, så satt jeg, og så var det liksom overrasket bra jeg hadde der jeg satt. Ja. Når jeg liksom fikk fra deg telefonen og alt sammen, så utgangspunktet så tenker jeg ferie, relaxing, så skal du liksom på et fly, samle vondt kofferten, du skal inn på et hotell, sjekke inn, ordne og styre, ligge på stranda, ikke sant, selgere som går rundt og maser. Mm.
så var det egentlig bare noen timer unna. Skulle sette meg på en stubbe med et fisksprøtt. Ja. Og så hadde jeg det helt ordentlig. Ja. Jeg trengte egentlig ikke noe mer. Nei. Og da sitter du og hører det knitter i bålet. Altså, det er et eller annet med det som tror jeg ligger så djupt inngravert ja. I genene våre. Men at dessverre så i en travel hverdag så har vi glemt litt av det. Mm. Så det er en gave å kunne gi unga våre en liten natteropplevelse. Da. Ja, jeg tror du får med mye ekstra i hvert fall. Ja, uten tvil. Mm. Uten tvil. Ja, så vi får håpe og tro at det... Rekt å gå skauen selv, eller er det bare papperarbeid nå? Nei, da er jeg rekt det. Er det rekt det? Ja, jeg må til fjell, så jeg. Jeg er litt sånn fjelltolat, jeg skal til å si. Fjelltolat? Ja. Jeg var i går, da hadde jeg en kjempeopplevelse. Aha. Da var jeg... Det var jo ganske dårlig vær i går. Eller det var veldig fint vær. Det var veldig blå himmel og sol, og så var det veldig mye vind. Ja. Fjellet feiket det skikkelig. Og så har jeg en hund jeg, som viket oss en tur innover. Og så kom vi innpå, så plutselig stod det en rev foran, og så skjønte jeg ikke helt hvor den kom ifra. Han stod liksom oppe i sånn snøfond der. Ja. Og i den motsola så blir den helt svart. Ikke sant? Så jeg bare, hva gjør noe rev med sammen? Men så jeg jo det var en rev da. Han dro den og går den innover. Men så tenkte jeg, hvor den kom fra? For det var jo så åpent. Vi skulle ha sett den. Og så gikk vi ned da, og så på der den sto, under den fonden her. Og da han ligger inne i fonden, inne i en sånn der sprekk, snøsprekk i fonden der. Der han nok ligger og sover, vet du. Ja, så lunt og fint da. Ja, så lurt. Ja, da bare, så kom vi og forstyrret han da. Så det var jo, men det å bare sånn der, å se dyrene i fjellet er jo helt, for meg er det helt fantastisk da. Jeg synes det er kjempeartig. Lurer egentlig på hvordan dyrene har det, ja? Ja. Tenker de, tror du, eller er det bare instinkter? Altså, men samtidig så kan vi lure oss, har de det bærende så egentlig? Men samtidig, klart, de får jo vær, de får jo vind. Klart, de er jo rystet og skodd for det, men, ja. Men samtidig, det er liksom, det er bare primærinstinkt av dem. Ja. Sove og spise og formere seg. Ja, det er jo det. Nei, de kan ikke gjøre så mye feil oppå der. Det er jo ganske ekstremt, ja. Hm. Det er jo sånne dager når det er røsk og riv og du, ja. Ja, da er det stas. Det er jo litt godt, ja. Ja. Ja, jeg begynte å jobbe som fisker når jeg var 16, ja. Var med ute på båt. Og kanskje det jeg liksom savner mest, som du romantiserer etterkant, er jo de dager det er storm, og det, liksom, det fryser til i øynbrynene dine, og det er kaldt på fingrene. Liksom, ja. Og det er liksom sånn der, hvis ikke du følger med timen nå, så bærer du på havet. Liksom. Ja. Det er liksom alvor. Og det er et eller annet med det, ja. som et eller annet i DNA vårt. Ja. Moder jord. Altså, du bare innfinner at samme mye duppeditter og digitale ting vi har, mm. så når alt kommer til alt, så er det moder jord som sitter med siste kortet. Ja da. Du er litt prisgitt det naturen finner på. Ja, veldig. Ja. Så spennende. Og der skal du tilby elever oppi der. Ja, det håper vi da. Ja. Vi har jo gjort det da. Ja. Vi ønsker at folk søker noe, for det er jo åpent for å søke og sånt. Og vi håper jo å få godkjent denne skolen, sånn at vi kan sette i gang. Men jeg har jo tro på at altså jeg har så tro på det her konseptet med, og så kan jeg sammenligne med de der toppidrettsgymnasene, ja. Hvor folk er dedikert til å drive med idrett, men ta ut idretten og putte inn natur, økologi, altså klima, og alt det her, forskning, alt det her, og det at det er praktisk, og at det er litt annerledes skoledager, ja. Så har du på en måte skolen, og jeg tror jo det er et konsept som, i Østerdalen da, så vil vi jo drive på med det her, spesielt i det vi kaller for den boreale barskogen. Altså det er den der skogen vi kjenner fra Norge med furutrær og grantrær og elg og råvilt og rev og ekorn og alt det her. Ja. Men man kan jo tenke seg at det er et konsept som man kan bygge opp videre. Det er jo det jeg har litt tro på da. Bor du på Helgelandskysten for eksempel, det er sikkert noen distrikt der som begynner å bli langt det nærmeste i videregående. Og tenk å bygge et sånt konsept der som går mer på det marine miljøet her i Norden. Og så er det, ja, kanskje det kan være arktiske miljøet i Finnmark, Troms. Altså det er noe med, vi har så variert natur, vi har så mye ressurser som vi må... Vi har jo bygd hele Norge på naturressurser, historisk fra. Og da må vi skjønne dem og kunne dem for å ta vare på dem videre, også inn i her, selv om det er økonomi og mye annet som styrer oss og som er veldig drivende, så må vi må ta vare på denne grunnressursen som naturen er. Og da tror jeg at får vi en fremtidig generasjon som faktisk kan og forstår og har vært ut i denne naturen og kjent på noe, har en, ja, ser sammenhengene i den, ja. Så tror jeg det vil være en kunnskap som alle kan dra nytte av. Mm. Og jeg tror det... Ja, nei, jeg har så tro på det. Ønsken å søke. Ja. Ja. Det er komisk, jeg drev å høre på en bok med han Roald Amundsen nå. Ja. Ja, på noen reiser der. Og det som er litt rare da, er på en måte i den tiden han satt da, så driver jo han, da drev han egentlig med samme type
arbeid som for eksempel dere driver med nå, mm. da var jo ikke kunnskapen, hva er bak den isbreen? Ja. Hvor kommer det dyr? Altså, det var jo på en måte folkehistorier, en forståelse, og så på en måte begynte med å ville se neste step. Da. Mm. Og det er jo kanskje det vi har på en måte, vi tror at vi har funnet opp alt, men vi har jo ikke det. Nei, nei. Det er mye mer forståelse vi kan ha for kloden vår. Da. Mm. Det er det. Da er det stilig. Men hvis det er noen som vil søke, da, eller mm. er noen foreldre som har lyst til å gå inn og glo, hvem er den fin dekken? Du har ikke finnes på nettet. Du kan søke Norges natur- og økologigymnas. Det er veldig langt. Det var kjempeenkelt. Ja, ja. Ja. Men du kan også ingen søke... med dysleksi som kommer til å søke det. Nei, det er akkurat det, vet du. Men vi har en nettside som heter NNOG. Den får jeg til. Den får du til. Ja. NNOG.no. Ja. Ja. Så hvis den finner den, så jeg tror du finner som du søker økologi og gymnas og sånt, men NNOG.no. Og så er det ikke så klart på sosiale medier. Ja, vi er på Instagram og vi er på Facebook. Ja. Stilig. Det blir artig å se om det er noen som har vett på søket. Ja, vi får krysse fingrene og håpe. Ja. Det virker veldig interessant. Hjertelig velkommen alle sammen i hvert fall. Ja, og det, mm. nå, som sagt, nå skal jeg vente noen år til med dotteren min, men det, ja. Det virker jo som noe et eller annet. Du blir nok ikke hjemme til 34 i hvert fall. Nei, sjansen er veldig. Men for min del også er det i hvert fall viktig at, at ungene mine blir sett ja. For den de er, mm. og at de får utvikle de, de kunnskapsbassenger de har, da, mm. og ikke terrorisere dem på de tingene de kanskje ikke har. Nei, vi håper å kunne bidra da. Mm. Sånn avslutningsvis, vi pleier liksom å komme med noen noe ringsize-tips. Og det vil jo sånn, nå har jo du vært i en ganske intensiv periode med å følge en visjon og en drøm og skape noe. Mm. Hvis det er noen andre som sitter der og har en visjon og en drøm, hva har du lært i fasen her? Hvilken verdi bør du ha med seg? Hva bør du huske på? Har du noen tips råd? Nei, bare gå for det. Jeg tenker at hvis den vil nå, så er det bare å gjøre det. Jeg tror ikke den skal være så redd for å prøve ting. Altså det verste som kan skje er at du mislykkes da. Men jeg tror at det å sitte i ettertid og tenke at, åh, at vi ikke prøvde, at vi ikke gjorde et forsøk, og angre på det, det er det verste, tror jeg. Man må bare prøve det, og så er det selvfølgelig både opptura og nedtura, og man kan jo få seg en smell da, men jeg tror likevel at har du tro på noe, så skal han gå for det. Stilig. Lykke til. Tusen takk. Hvis det er noen som hører på, som vet av en slyngel som burde gått på en sånn skole, så får de bare kommentere navnet under i feltet her. Ja. Og så får de gå inn og se. Ja, kjempefint. Tusen takk. Takk for at du tok turen. Tusen takk skal du ha. Er det bra, Røy? Det var fint da. Det var fint flytt, og du var jævlig flink til å prate.